I saw her face. Energi. Du, det var nesten som du gikk på skøyter helt I begynnelsen her. Ja, bra glid der. Ja, du hadde det. Egor, hva synes du? Jeg synes jeg sitter litt med litt blandet følelse, for at til tider så var det rockestjerner, så da du sparket med beina her, det var helt rått å se på. Kickene dine var råbra. Teknisk sett, når du først begynner å danse med henne og med chassene, så du litt rann bakpå, og så jeg tydelig hvor du var sikker, og du var litt usikker. Så jeg håper at du neste gang så sikker at du bare moser sånn som du har gjort det der med kickene dine. Merete. Ja, på den ene siden så koser jeg meg veldig når jeg ser deg, fordi du har så utrolig danselig, så er det så gøy. Men så må jeg, har jeg betalt for liksom, å finne på liksom, å gi deg liksom, konstruktiv kritikk. Da. Du må trekke inn mer fra det du har lært fra hockeyen, faktisk det å bevege deg kjapt over gulvet. Når du på egen hand, så du faktisk litt I utakt. Altså, du går litt I utakt, og så det veldig bra når du med henne. Så det litt ujevnt. Tore? Ja, nei, det virker som du har litt dårlig tid, at du blir stående liksom, tatam, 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 på stedet og venter på henne når du skal tilbake. Så det å roe litt, men dansegleden der, og det gøy å se på. Trine? Nei, jeg også føler at du er virkelig på gang. Du startet, jeg følte at du først startet forrige uke. Da meldte du deg på Skal vi danse. Du lever ikke kanskje like høyt opp til det I dag. Du blir litt stresset og litt anspent, tight. Hvis du liksom bare kan bare, kose deg litt mer med dette her, og så ikke ha panikk. Det veldig lett å si, jeg vet det. Men det faktisk hemmeligheten, altså. Men du koser deg litt, Aglen. Jeg koser meg alltid. Ja, du gjør det. Bra. Og du hadde masse fine elementer inne her, altså, som Egor sier. Kickene dine og alt det var veldig flotte kick. Og Glenn som koser seg. En stor applaus til Glenn og Eva.